Helgen står for tur, og det er pent vær. Nå er det viktig å nyte, men samtidig må vi huske at krisen ikke er over. Nå må vi sammen ta ansvar og løse dette sammen. Skal du ut, hold avstand til andre og unngå å samles i grupper. Lytt til og følg rådene fra helsemyndighetene. Vis god koste, nyse og håndhygiene, og ta vare på hverandre. God helg, Sarpsborg.